Nå kommer det en navnløs pols som vi egentlig visste kjølig lite om, men Anders Reitan har skrevet den opp og sannsynligvis en av de lekene som han da hørte fra barneåret hjemme til far sine. Men for en del år tilbakesatt så fikk jeg låne 100 norske slotter og leker som har tilhørt spillmannen Anders Bekken ifra Hestdalen. Han har da notert appene polsen her at denne spillede svigerfar Ole Rønning, altså en Ola Rønninga i åren. En Ola, han var egentlig fra Glåmos, men kom flyttende til åren og var spillmann, og ble senere stamfar for en stor spillmannsslekt i åren. Så senere da, vi kanskje da kaller det for en lek etter Ola Rønninga.